Hallo. Hvordan går det? Hva er det for noe? En barnevogn. Ja, hva med det? En barnevogn. Har du ikke sett den før, eller? Nei, det er ikke blitt far, du. Nei, ikke far, men han sto utenfor 7-11. Det var ingen som passet på han. Har du tatt den? Ja, altså, det er ikke noe unge oppi den. Slapp av. Det er ikke noe kidnapper heller, men det er masse annet stasj. Hvorfor har du tatt den, da? Fordi det er ting vi trenger. Vi har ikke penger, vi har ikke mat, vi har ingenting. Så bøffa du, da? Veske? Ja, jeg bøffa. Igjen? Ja, igjen. Er det noe gærent med det, da? Det er sikkert noen som savner den, da. Jeg har satt den, men ville jeg ikke satt for at du skal ta den. Men ikke se så jævla overrasket, da. Du vet at jeg driver med noe. Drittbøker, hva er dette her for noe? Framtiden sitter på skolebenken, hva er dette for noe piss, da? Her. Kan få den? Ja, jeg bare tar den. Du kan ikke lese, så det er ingen fare. Du må ikke selge den for å se hvordan du får den. Det er sånn, Det ser ut som maling eller noe. Nei, jeg tar faen. Skal vi se. Oliver Twist, den damen som snuser, det er pent. Neilakk er det. Dent, har du lyst på? Dent, ja. Ja. Sånn dette her, hva er det her for noe? Det er sånn der, det er sånn, og det er bind. Er det bind? Bind, sånn som damer bruker. Ja, det er dritt. Det er faen ikke noe penger oppi her, da. Det er det vi vil ha. Hallo, ingenting. Ja, det er ikke penger oppi. Ja, det er en pose her, da. Kanskje jeg har bare lagt pengene oppi handeposen. Ja, den er for skyldig, da. Hæ? Den er tom. Hva er det for noe? Bleier? Faen. Jeg sa ikke at den var tom. Jeg sa at det ikke var noen unge oppi. Ja, men det er jo unge oppi. Ja, jeg ser jo det nå. Ja, hvordan kan du, altså, hvordan kan du si at det, ja, at det ikke er unge oppi, eller er unge oppi? Ja, men jeg trodde ikke ungen var ekte. Jeg trodde det var sånn fake unge. Trodde unge ikke var ekte? Ja, jeg trodde det var sånn jukseunge. Sånn, ikke ordentlig unge. Ja. Du trodde det var en dukkevogn? Ja, men jeg skjønner jo nå at det er noe feil. Med den store vogna, at det liksom er en dukkevogn? Ja! Hvordan, altså, hvordan jeg så... Jeg gjorde slik. Jeg gikk bort, så oppi. Nei, den er ikke ekte. Jeg kan ta med vognen hjem. Hvordan kunne du tro at det ikke var ekte? Du ser den beveger jo bort. Jeg ser jo det nå, men også skal jeg stå utenfor 7-Eleven og ta ut unge. Du skal ikke ta den i utgangspunktet, for det er en unge oppi. Det er noen som eier, men det er en levende unge oppi. Du skal ikke ta den. Hvordan skal jeg sjekke at det er en ekte unge da? Du skal ikke engang ta den. Ja, men det var jo så mye annet stasj oppi. Du kan bare tatt veska, kan du bare latt den stå? Ja, men herregud, nå er det en ekte unge. Sorry da. Unnskyld. Nei, det er ikke bare en ekte unge, det er en ekte unge som skriker. Ja, jeg hører det. Kanskje du har ristet litt på vogna? Det er litt mer, kanskje. Ja, litt mer. Å, hold kjeft, da. Vent da. Ja, han gråter ennå. Ok, vent da. Kanskje du rugger feil vei, altså. Det er mulig. Sidelangs, da. Ja. Litt mer, eller? Prøv med. Du må riste, du må riste mer sånn intenst. Intenst. Du røper litt sånn, da. Han bråker litt mye, vet du. Ja, han gråter, eller noe. Vent da. Hva har du brakt inn i huset? Vent da. Liten. De liker klapping, vet du, rytmer og sånn. Så prøver jeg, prøver jeg. Hallo! Jeg skal rope inn, jeg. Hei! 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 Ser du? Rasa. Ok, vent da. Nei, vent da! Ja, bro. Funker jo ikke, da, hvis du putter den i kjeften på den. Ja, hva? Smokk, har vi smokk? Nei, vi har ikke smokk. Champignon. Det er ikke smokk. Nei, men det er formet som en champignon, måtte jeg si. Det er formet som en smokk. Champignon er lik smokk. Ja, greit. Jeg kan ta og holde den du springer imens, jeg vet du. Det er ordentlig. Hæ? Jeg tar og holder den du springer imens. Hva er det du sa for noe? Holder den du kaldt vann du springer? Nei, du må ikke gjøre det, er du gæren? Du blir kald også. Du tar jo livet av hele jævla ungen da, vet du. Livet av mormor. Se nå. Ja, dame, vær så god. Ser du? Du holder den fred. Ser du? Funka det. Ja, men vi må jo bli kvitt den ennå, så vi har funnet et problem. Vi kan ikke ha den her. Ja, ja, men da har vi liksom på en måte fått slutt på litt av problemene, da, kan du si. Ja, jeg stemmer for at vi pelmer det, altså. Skal ikke pelme ungen, da? At vi liksom... Jo. Skal vi ikke sette den? Nei, faen! Faktisk, vi skal ikke, da! Han spiste opp frem på jongen, eller? Han spiste tvers igjennom, da. Kan gå en flere. Jeg blir gæren av ungen, jeg blir gæren. Fy! Fy! Si det nærmere vogna. Si det oppe i vogna. Fy! Slem unge. Fy! Prøv å overdøve den eller et eller annet. Jeg får ikke fulgt meg. Ja, faen, jeg setter på noen musikk, ass. Sett på høyt, da. Ja, slapp av. Da. Jeg blir gæren. Ja, vet du. Sweet home Alabama. Ja, høyt, da. Ja, hva tror jeg prøver på? Funker ikke det her, ass. Prøv å se den enda litt høyere, da. Nei, jeg slår deg. Jeg orker ikke. Jeg blir gæren. Må jo finne på noe annet, ass.
skal jeg gjøre med ungen da? Hva skal jeg gjøre? Du kan ikke ha den her. Nå er den jo stille. Ja, det er den jo. Det er jo ikke noe problem. Nei, men helvete da. Den er jo aldri stille da. Ja, da kvitter vi oss med den. Da kvitter vi oss med den. Det er ikke noe annet å gjøre. Ja, hvor skal vi gi den da? Putt den utenfor Elkes hjem eller noe. Der er folk inn og ut. Ja, hva skal de med noen unge? Nei, men de tar den jo med seg. Nei, de tar jo ikke med seg ungen din. Ja, de må jo det. Hvorfor skal de ta inn en unge? Putt noe i vogna som de vil ha. Strålende i det, broderen. Strålende i det. Åh, for at jeg ikke tenkte på deg. Herregud. Yes. Her, vet du, broderen. Rør sprit og loff, ikke sant? Så hvis jeg legger det under ungen, så må de løfte den, ikke sant, for å få tak i rødspriten, og da er den på en måte involvert allerede, ikke sant? Ja, hva som helst da, så blir gærna. Sånn, da tar jeg med den og leverer den, jeg. Bra som hva? Ja, bare som en bikk, ikke sant, vet at den skal ut og lufte seg, sånn. Ta den ut, jeg. Ja. Kom da. Ja, nå skal vi ut, vet du. Ned til alkoholikeren din. Kom da. Ja, da. Kom. Ja, da. Ja, da. But I did it today, yeah. And I want to be paid today. Ah, oh, come on, buddy, come on. Would anybody like a little nip? Helvete heller! Faen, tar han, Roland! Se hvor du har stelt i stand, da! I felt you coming, girl, as you drew near. I knew you'd find me, cause I destiny, is this how you'll appear, wrapped in a coat with the tears in your eyes? Well, take that coat, babe, and throw it on the floor. Are you the one that I've been waiting for? Time my heart, it will reward me, that all will be revealed. So I've sat and I've watched an ice age Thor. Sorrow and towers have been built. Out of longing, great wonders have been willed. Their only little tears, darling, let them spill. And lay your head upon my shoulder. Outside my window, spoke.
said, he who seeks finds, and who knocks will be let in. I think of you in motion and just how close you are getting, and how every little thing anticipates you. All down my veins, my heartstrings call. Hva faen er dette her for noe? Æsj! Broderen! Hæ? Æsj! Det er fullt av musebæsj her, jo! Musebæsj? Hvilken musebæsj? Men se! Hvor er søpla? Du må ikke kaste det, i hvert fall. Få se. Hvorfor skal jeg ikke... Det er musebæsj, må du hive det? Det blir veldig bra, der. Det kan jeg... Vi kan gi det bort til Raimond, vet du. Det passer perfekt. Ja, hvorfor skal vi gi vår... Sånn julegave opplegg? Vær så god, Raimond. Her har du musebæsj. Jeg legger oppe her, så hører vi ikke Lego. Hva er det du mener? Hæ? Hva er det du prater om? Hvis vi bare får Marty. Ja, Marty med hva da? Men jeg har neilelakken henne, tok vare på den, vet du. Vær så god, Raimond. Her har du litt malte musebæsj. Nei, vi sier deg non-stop. Det er perfekt julegave til Raimond. Altså, hvis vi har musebæsj, ikke sant? Se, ja. Altså, hør nå. Hvis vi har musebæsj i kåken, da betyr det at vi har mus her, da. Ja. Ja, de må bli kvitt. De kan ikke ha de rekene rundt her som driter ned hele stedet. Nei, jeg vet ikke hvor de er igjen. Hvor er de da? Vi har jo ikke noe mat, så det er jo ikke maten. Nei, så hjelp meg litt her da. Hvor er det vi har, liksom, hvor er det liksom ting hele tiden er ferskt og godt som de kan spise på? Hvor er det liksom er noe... Åh, håndkle ditt. Håndkle mitt, jeg har ikke noe eget håndkle. Da har du vel runkehåndkle? Runkehåndkle? Ja, der er det alltid litt mat. Han, hvor ligger runkehåndkle til? Under senga. Han går og henter det. Si fra hvis det er noe da. Ja, jeg skal si fra. Dette blir veldig bra nå, skjønner du. Broderen, kom fort da! Det er et rede med mus oppi her, jo! Perfekt. Hent bøtta! Ja, hent bøtta nå, faen! Ja. Faen, det kravler jo oppi her, jo! Kom igjen, da! Ja, kom igjen, da! Åh, fy faen! Oi, det var litt mus også, da! Faen, din... Ooh, baby, do you know what that's worth? Ooh, heaven is a place on earth. It's in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth. In the night,
ta kaster ut av vinduet. Nei, nei. Jo, jeg kan kaste ut, for vi må jo bli kvitt, de kan ikke ha den inn i huset. Ja, men de overlever, og så finner de alltid veien tilbake. Der, men det er sånn dyr er, ikke sant? De kommer alltid inn i kåpen. Skal vi ha det, da? Vi kan ikke ha det her. Nei, så må ta liv av dem, da. Ja, hvordan da? Da vrir om nakken på dem. Ja. Ta i det liksom, hena. Ja. Ja, det ikke så veldig aktuelt for meg, da. Ja, jeg gjør det faen ikke. Jeg har spist på ditt romkonkler, da. Risti til de dæver. Putt den oppå, da. Hvor er håndklet ditt? Her er håndklet. Ja. Nei, vent da, ellers så spretter dem ut. Vent da. Hold, sånn, ja. Det var jo vått, jo. Ja, du var ute en tur i sted, vet du, så. Ja, rist i hvert fall. Ja, hold på andre siden, da. Ja. Men hvis vi hopper ut, jeg vil ikke ha det på meg. Forsiktig, da. Forsiktig. Ja, jeg prøver, da. Jeg må jo ta liv av, så jævlig. Ja, prøv. Da var det igjen. Ja, Jeg har den. Hva skal vi gjøre for noe? Ja, vi i livet enda de der, vet du. Ja, det der, skjønner jeg. Ja, de kravler rundt her, altså. Vi kan ta brenner dem, da. Nå er klassen avvist oppi, som brenner. Ja. Hvis ikke bøtta smelter, da. Det kan hende smelter. Ja, faen, det gjør den. Det har vi ikke råd til. Pump i dass. Det er ordentlig. Nei, jeg kan ikke gjøre det, for da bare tetter dassen seg. Ta og... Nei, vi rister dem litt. Ja. Rister du, jeg vil ikke holde i det. Ja. Nei, det er ditt romkonkler, da. Se nå. Faen, de kravler rundt her enda. Men det var ikke så dumt det der da, når du tråkket på den. Det er jo ordentlig. Ja, men det er fem stykker igjen da. Ja, hvis vi tar og putter de helt over i en pose, så kan du tråkke på dem i en pose. Ja, da finner en pose på kjøkkenet da. Faen, jeg får noen sviner, altså. Alt på grunn av jeg jævla klissete romkonkret. Kom igjen da. Kom igjen. Hvis jeg tar den over sånn? Ja. Sånn. Er du oppe nå? Ja, nå er jeg oppe. Faen, ta tråkk på den. Sånn da. Sånn. Jeg ruller litt på det sånn da. Palmer i søpla, det er jo fem dæve flate mus. Ja, det går for at vi eter, ja. Altså. Skal vi ete mus? Ja, det er godt som sjøren, det er dritgodt. Det smaker jo dritt, det er mus. Det er gnagere, det er plagedyr. Nei, men det er delikatesse.
Det, hvor det delikatessen? I Kina. Kina så jeg elsker mus. Du synes det dritgodt. Ja, hva det smaker for noe? Det smaker dritt, tenker jeg. Det smaker biff. Det smaker ikke biff av mus. Kylling, blanding av kylling og biff. Ja, greit. Det sånn populært i Kina. Ja, greit, greit. Hvordan skal du lage dette her da? Se på vaflerne nå. Ja, ok, greit. Jeg tar det mellom to skiver. Jeg lover at det smaker dritt, altså. Nei, det er godt. Skjær det på brødskiver, da. Hæ? Skjær det på brødskiver. Ja, gjør det, du. Oi. Jeg må ta den til. Sånn, skal vi se. Jeg plugger den i komfyren her. Ta en testskive sånn. Først, da. Hæ? En testskive først. Ja, ja, det da. Sånn. Så bare legger vi det imellom her. Ja. Det? Mhm. Det er runkeonkelen ditt. Det kan vi hive nå, kan vi ikke? Mhm. Du kan hive det runkeonkelen ditt nå. Hive? Det er jo gæren. Ja, det tiltrekker seg bare masse mus og gnagere og skadedyr. Det gjør du vel ikke? Det gjør du vel? Nei. Jo. Det er livsfarlig, så er det ekkelt også. Det ligger under den. Det er mitt runkeonkel, så skal jeg ikke kastes. Ja, men vask det i det minste, da. Men det er sånn det skal være. Skal du lukte litt meg? Jeg skal være sånn koselig. Ja, men skal jeg ikke ligge i stua? Slutt å være sur, da. Nå er liksom dagen gått i orden. Er det så stille? Er det ikke noen babyskrik? Det er ikke noen bil? Noen ting, ja, liksom, ja, greit, greit, greit. Har du liksom evnet å kose deg litt også? Ja, ja, jeg prøver. Det er ikke så lett, da. Tror du er ferdig nå, så? Det er noe liv i det jævlig gjerne. Ja, det begynner å bli jævlig hårdt nå. Skal vi ta den nå, eller? Ja, hvis det er godt, så har vi 3-4 til. Ok. Skal vi ta den? Mhm. Ja. Ta en smak først, du, da. Ja. Hva smaker du for noe? Det er bang og dritt. Jævlig mye bang. Det er sikkert masse bakterier og sånne røde. Ja, det var ikke noe god, altså. Ikke noe god. Det er rart. Det er mus, da. Nei, det var ikke noe godt. Nei, det var vondt. Du må ta og desinfisere hele jævla vaffeljernet. Du bare permer det. Bare permer jernet og alt sammen. Ja, ta og gjør det, du. Da må du permer det bare ut av vinduet. Søpla ligger der, da. Ja, man permer det. Jeg husker ikke å ha lyst til. Du kan hive det i søpla. Du bør ikke hive det ut av vinduet. Åh, shit. Åh. Er det i gang igjen? Åh. Du kan ikke vise det, da. Hæ? Du kan ikke vise det. Og et nytt besøk hjemme hos brødrene Skau i oppgang B blir det neste fredag til samme tid.